Ja, godt folk. Det var litt spesielt dette her å få sitte sammen med gode stavangerkjennere og folk fra gamle Stavanger i hest og vogn her, og komme til denne verdige Snopo som har vært her i mange år. Ikke denne da, men jeg kjenner jo godt den gamle som var her før. Jeg synes det er innstående at man ser verdiene i kulturen, og at det er så mange og setter pris på at noen tar fatt i disse tingene her, og egentlig holder det i hevd, slik at man opprettholder gløden og entusiasmen og ja, de kulturelle verdiene, kan du si, som ligger i dette området her, og spesielt i innfallsporten her til gamle Stavanger. Nå ble jo det gamle Snopo da nedlagt for noen år siden. Heldigvis så noen andre muligheter da, på Kolnes. Og vi har fått en utmerket nå butikker på samme sted, og med samme innhold, og forhåpentligvis også vil bli minst de samme kvaliteter som før. Så det er bare for oss da som slutter opp om det, slik at han kan fortsette her. Så vil det da også ytterligere bli mer aktiviteter innover her. Lendesnopa, det trenger jo mest ikke å si så mye mer om. Vi ligger nå her i Lendelunden, denne snopa, og det er jo en veldig fin parklitt her. Og Lenden, han hadde jo sin spesielle historie i Stavanger, og alle dere kjenner godt til han, og hva han betydde. Det var også en kulturinstitusjon, for ikke minst for barn. Og da vil jeg bare ønske Kolnes lykke til, og gamle Stavanger var med ord i spissen, som også har vært gode bidragsytere og støttet opp om dette her. Og da er det en glede for meg å foreta den offisielle åpningen, og da stiger jeg ned fra mitt gode, min gode sted. Og skal da foreta... Det er jo helst å være det norske flagget, men... Det er skikkelig gammel god saks som vi da skal klippe med. Og her vil jeg klere Lendesnopa for åpnet. Altså, vi i Lendekorn er jo veldig interessert i den snope også. Alt det som kan ha med Lende å gjøre, det er festligt. Og jeg synes jeg skal få Lende for hans vegne. Gratulerer med denne musikken, og håper alt godt for fremtiden. Og de skal få lov hvis de vil ha Lende selv, hengen sin musikken. Det er veldig godt billig der, da noen år siden. Men sånn var han i virkeligheten. Jeg får lov å overrekke det billig der. Jeg hadde en aksje også du skulle fått, men den ligger sin butikken der. Det er det jeg skal komme og skal levere. Som et lite... Synlig bevis på vår takknemlighet for at vi har gått i gang med dette. Jeg tror det blir en suksess. Neste og fremtidig. Takk. Ja, det er klart. Oi, ja, det er klart. Hvorfor er det ikke noe?
Hei og velkommen til Det kulturelle alibi. I dag er vi på aktivitetsdag i Gamle Stavanger, og det var en stor suksess i fjor, og jeg går ut fra det blir en like stor suksess i år. Det ble nok dessverre ingen suksess fra ATVs side her på aktivitetsdagene, der kamerastativet vårt knakk, og det førte til en del uheldig kameraføring. Nå står jeg her med lederen for Hermetikkmuseet. Og jeg lurte på, er det like stor suksess i år som det var i fjor, dette med Stavanger-dagene? Jeg håper jo at det skal bli det i løpet av dagen. Nå er det jo tidligt ennå, men av den tilstrømmingen som du ser ut forbi og i gamle Stavanger, så ser det ut som at folk finner veien ned. Det ser absolutt ut til det. Ja, regn er ikke noe hindring. Nei, det er klart at det legger vel en viss demper for de uteaktivitetene, men i og med at mange av husene i dag er åpne, så skulle ikke det være et så stort problem i hvert fall. Så jeg håper at folk vil trekke det gamle Stavanger også i dag. Og så kan dere jo ta oss og begynne å lage pillefygurter av deg. Hæ? Å få noen av farene eller morene her nå til å lage pillefygurter for dere. Så får vi se hva for noen av disse flinkes. Kanskje stå med mat i hendene nå, hiv maten i fra dere. Du må ikke stå og grine. Ja, vi kan få kåpen. Ja, nå var det tomt. Og nå trodde dere at det var slutt. Ja. Vi tar frem den neste bodde da. Nå er det de sjeldne. Nå er det de sjeldne. Er de med så det bytte av til oss oppe på museet nå? Se på de der, vet du. Bue og en pekke. Cirka 1922 er den derifra. Så nå, jeg tar en av de derene fra Bue nå. Der ligger han. Nå gjelder det å fylle av godt. Er noen fra Buøy her? Ja. Ja, se her. Vent nå. Se her. Jeg kan ikke huske på den. Nå har jeg lukket den i premie. Takk. Puste fra Buøy nå. Ja, jeg kommer fra Buøy. Det er jo 400 hjem. Det er alt for nærme. Thomas, du lyker! Du svenske! Nei, men må vi hjemme? Det er bare buer! Yes! Jeg fikk ikke helt buer! Se! Ja. Ja vel, nå må dere vise at dere kan lage pillefygurt her også. Oi! Kan jeg ha det? Javel. Jeg var ikke så. Så det er ikke den retningen.
noe forhold til Edison fra før, sånn at du samlet på dem når du var liten? Så... Ja, jeg gjorde det. Når jeg vokste opp inne i Østre bydel, sånn at der var det jo masse hermetikkfabrikker og mange som samlet. Og... Jeg husker godt når de sto oppe i loftsvinduen og heiv de ut i Nymannsveien og sånn, så sprang vi og skulle ha fatt i Edison. Ja, så du har samlet på dem du også? Ja, men det er lenge siden, og det var ikke så voldsomt mye, men jeg har vært borte i det. Så du har hatt en slags tradisjon med dette? Ja, og klinking og alt det der, det holdt vi jo på med i gata når jeg var liten i 50- og 60-år og inne på Storhaug da. Datter din, hun er interessert, hun også, eller? Nei, hun har ikke noe. Jeg tror ikke hun har vært noe særlig borte i det. Det er bare ganske lite at de har fått litt sånn i disse her nå og da, men de har ikke det samme forholdet til det som jeg hadde, tror jeg. Nei, det... Men jeg har jo glemt ut omtrent hvordan du lager de der en pillefygert der også, altså. Så det var vanskelig å få det til, det var det. Ja, vanskelig å få den til å fly, men du hadde teknikken inne med brettene, så jeg... Ja, jeg husker noe, men da glemmer jeg, det ligger langt bak. Det er jo sikkert 30 år siden jeg har holdt på med disse etikettene. Ja, det er omtrent så lenge siden det vel det var på mot også, at det var etiketter med sardineskene. Ja, men det var jo sånn der så jeg vokste opp, altså, fordi at det var i det strøket der det var mange hermetikkfabrikker nede i Haugesunds gate og nedover der, rett ned forbi der jeg bodde der. Der var jo disse fabrikkene, og mange av mødrene våre, de jobbet på de, og så når jeg kom inn på Hermetikkmuseet her oppe, så kjente jeg meg jo igjen ganske godt når jeg så tegnene som jeg brukte til å lage korder av og sånt noe. Så det var mye av det der gamle fra oppveksten som kom igjen, altså. Ja, så det er trivelig med sånn aktivitetsdag i gamle Stavanger. Ja, det var kjekt. Det var det. Men jeg vet ikke om det er kjekkest for meg enn om det er kjekkest for ungene, men det er kjekt for oss å ha vært med på når vi var små, altså, det er det. Ja, opplever du på ny på en måte. Ja, det er litt av det der gamle som kommer tilbake. Hva synes dere hadde tenkt å begynne å samle på Edison, eller er det noe bare sånn som du holder på med nå? Nei, jeg har lyst til å samle. Du har lyst til å samle, ja. Det er jo ganske lenge siden det var moderne å samle på sånn Edison. Nå er det jo mer sånn He-Man-figurer og sånn dere samler på, vel? Ja. Du har fått fatt i mange, ja. Noen sjeldne. Ja. Det skal være sånn. Hva fall var det du lukte best? Fikk du fatt i en av de fra Buøy som var litt sjeldne? Nei, jeg fikk ikke tak i den. Men jeg fikk jo tak i ganske masse. Ja. Så jeg har kjøpt masse her også, innenpå Hermetikkmuseet. Ja, har dere tenkt å begynne å bytte og sånne ting da? Ja. Vi har bytt allerede ganske masse. Dere synes det er kjekt på sånn aktivitetsdag i Gamle Stavanger. Var dere her i fjor også? Nei, men vi skal gå det neste gang. Samler på det dere også? Jeg samler. Du har samlet tidligere, så du var fra før også? Ja. Kan du lage sånn pillefykorter også, eller bare samle? Nei, jeg tror ikke. Driver dere og bytter dere også? Ikke så veldig mye. Nei? Litt. Hvor mange har du sånn cirka? Nei, det aner jeg ikke. Nei. Ikke så veldig mange. Nei. Er det noen sjeldne, eller er det noe sånn? Jeg vet ikke. Ja, jeg har vel en med sånn trykk bakpå. Ja, fikk du fatt i mange nå? Litt. Ja. Ok, først takk for intervjuet. Jeg har ikke sti og mas, leve så godt. Helt uten mynt og fjas har jeg det flott. Selv om jeg arver hans kone og hans far, om jeg har latterbar, og
så er det lovlig å være med på refrenget. Slutt da og klag. Jeg er født på stranden, jeg er stranda gutt. Tre gong støvler en opp for meg, tralla, lalla, la. Jeg får ikke skjeva med vonde smør, tralla, lalla, la. Om jeg mangler kulør, så har jeg alltid humør, tralla, lalla, la. Vi har ikke springmadrass, halmen er god. I seng og får vi plass, fin to og to. Vi har ikke telefon, niks radio. Vi har ikke Chesterfield, slett ingen bil. Jeg er født på stranden, jeg er stranda gutt. Ei tohjulskjerra er nok for meg, tra-la-la-la-la. Tenk at vi har ikke telefon, tra-la-la-la-la. Vi har ikke jo-jo, men det tar jeg med ro, tra-la-la-la-la. Vi har ikke kjeller med fin akkevitt. Far min, han drikker ikke annet enn sprit. Aldri får vi i hus bringebærbrus. Vi har ikke syltetøy, men har det gøy. Jeg er født på stranden, jeg er stranda gutt. Friske sjøluft er nok for meg, tra-la-la-la-la. Her ser du sittes med strake knær, tra-la-la-la-la. Men der finnes noen her som har gildere klær, tra-la-la-la-la. Sardiner, hva heter det på engelsk? Sardines. Did you like the sardines? Yes. Is it the first time you've tasted it hot? I think so. Synes du det var godt med disse sardinene, eller? Ja, det var herlig, ja. Ja, er det første gang du smaker de rett fra ovnen? Ja, jeg har aldri smakt før, nei. De var gode. Ja, de er best når de varme. Det er klart. De var gode til å smake døren. Ja, det er du som røyker sardinene. Kunne jeg fått navnet ditt? Ragnvald Rasmus. Ja, er det et gammelt håndverk som du har drevet med tidligere? Ja, jeg har vært røyker i 30 år hos Bjelland. Ja, så nå er det slutt på det. Ja, nå er jeg fettig pensjonist nå. Det er 81 år nå. 81 år? Det er lenge siden jeg sluttet i firmaene. Her er det sånn museum her, vet du. Ja, er du tilknyttet museet? Ja, som røyker. Ja. Men ikke utenom. Nei, er det et utdørende håndverk, eller har du noen som kan dette? Eller er det bare du? Ja, det er jeg som har det med dette her, her på Hermetikkmuseum. Ja, så det er ikke så mange som kan den prosessen lenger, kanskje? Ja, det kan ikke jeg si. Nei. Jeg bare snakker for meg, vet du. Ja, jeg hører for mye skryt av sardinene. Ja, jeg har gjort mitt beste. Ja. Å få det tilfredsstillet fra publikum. Ja, det høres ut som de virkelig koser seg. Ja. Det er cool.
koselig. Er du her hver dag, eller? Nei, jeg er bare en gang i måneden. En gang i måneden? Det er en gang de røyker på hver søndag, en gang i måneden. Ok, nå skal du kulturelle alibis. Medarbeider prøver å tre noen sardiner. På samme måte. Da tar jeg først disse fiskene og legger nede her. Åh, det er skikkelig levende. De er jo døde, men de er ekte, disse fiskene her. Så legger jeg de oppi. Ganske mange, og må være forsiktig sånn at de får med seg kodene. De skal legges ned her. Så jeg får det til. Nå har vi fått... Det er en del fisk, men... Det blir spennende å se om vi klarer å få til dette her. Jeg skulle i det nederste hullet. Og... Nå må dette alt ut. Ja, etter denne rundturen i gamle Stavanger, så tenkte jeg skulle prøve meg på å legge noen sardiner i boks, og det er vel det siste som skjer i en sånn prosess også. Nå har jeg jo tredd fisker gjennom hodet, så nå får jeg prøve på dette. De skulle legges annen hver. Det var sikkert ganske nøye med at de skulle ha like mange oppi. Gjør jeg det feil? Jeg har vel ikke helt treningen her. Jeg hører at jeg skal legge dem med buken opp. Dette må vel være buken, og det er plastikkfisker dette her denne gangen. Ikke ekte fisk, sånn som sist gang. Det var en der. Det går ut for at de skal ligge med halene hver sin vei. Sånn. Dette må være ganske tidkrevende i gamle dager når det ble gjort for hånd. Det er jo meningen du skal legge 20 av de der i minutter. Ja, det er jo meningen du skal legge 20 i minutter, men det er mer enn jeg klarer å forstå at de skulle få til. Dette her tar jo omtrent 20 minutter å plassere i ei eske. Men nå ser det ut som det går fortere, så her, nå begynner jeg å få teknikken. Men jeg klarer ikke å få 20 opp i esken. Så dette her får bli litt sånn halvfabrikata. Men her er ATVs kulturelle alibis sardineske. Og med det så tror jeg sier takk for meg her. Jeg er fra Hermetikkmuseet og rundturen i Stavanger. Så håper dere har hatt det kjekt. God kveld.